Kan du få premiene dine her? Du kan få premiene dine. Ja, Jan fått premiene, og så tar vi imot Hans Christian og Benjamin som kommer her. Da har vi fått glade vinnere her, alle tre. Stiller opp her dere, så ser vi på kamera. Så begynner vi med kusken og treneren. Gratulerer. Tusen takk. Fortell litt om løpet. Nei, vi fikk jo en bra start, og vi gikk i sitt eget tempo foran der og var veldig bra. Du er jo veldig god til å gjøre det rette tempobedømningen og setter opp farta når det blir vanskelig for de andre å hente deg inn nedover siste langsida der. Ja, da vi prøver så godt vi kan. Og det er du god på. Det er ikke så verst. Men nå står jeg med egentrent finalevinner. I stad var det en hest du lånte. Hva betyr det? Nei, det betyr kjempemye. Og Jan Andersen, som er etter 81 år, og skulle få en så god hest og vinne en finale, det er veldig stort og rørende. Og jeg tror jeg setter veldig pris på det. Herlig. Så vi snakker litt med Jan her også. Kom her, da. Jan Sørensen, som har lang fartstid i travsporten. Og så får du være med på dette her når du begynner å bli litt over 20 år. Ja, det har nesten blitt for mange år, vel? Det ser ut som travsporten er på fall, så det... Men, det er jævla moro. Du, også, jeg møter jo deg stadigvæk i hesteringen. Der du er ute med Alessandra og kjører firehjulsvogn. Ja. Hva betyr det for din hverdag da, når du får ut og løfte deg med litt med drømmedama di? Ja, hva man kan si, det er jo lykken den ene dagen og helvete den andre. Ja. 110 000 kroner inn på konto rett før jul. Hvordan smaker det? Nei, det er nyttårsfeiring, da, for de kommer ikke mer enn etter jul, vet du. Ja, men det er godt å ha litt tilbake nå. Ja, men vi skal holde. Dette er rørende. Gratulerer så mye, Jan. Jo, tusen takk. Herlig. Jan Sørensen. Og så har vi Benjamin da, som oppasser, som gjør en fantastisk jobb i stallen. Det er stort for deg, Benjamin. Ja, det er største noen gang jeg har opplevd, og det er en fantastisk team. Vi jobber og står på. Da får vi resultater. Vi har jobbet veldig mye med balansering på hesten og sånne ting. Så det funker veldig bra. Fortell litt om Alessandra. Hva slags personlighet har hun? Nei, det er en flott dame. Det er det. Drømmedama? Ja. Eller har du flere? Ikke noen kommentarer om det. Ingen kommentar. Nå får dere kose dere og feire seieren skikkelig. Ja, det skal vi gjøre. Ha det. Stor applaus til Jan, Hans Christian og Benjamin, og ikke minst Alessandra. Applaus.